når du på en måte har det du ønsker deg og det du tror at du ønsker deg? Hallo? Og så ikke det nok. Hallo? Og så kommer en sånn tomhetsfølelse sigende som en bakholdsangrep for og føler alt feil da. Stå på scenen og få 500 mennesker til å lese det etter av stolen, og så du likevel tom. På et eller annet sånn ubevisst plan så valgte jeg å føle meg helt verdiløs. Jeg komiker og skal snakke om verdiløshet. Altså, sånn, hvis jeg skulle gått inn og veksle meg i banken, så hadde de sagt sorry. Du får ikke noe igjen for det. Ikke kvittering engang. Jeg kjenner det vondt å gå tilbake til ditt, ja, og snakke om det nå. Men samtidig så har det snudd, da. Sabona betyr jo jeg ser deg, og nå ser jeg meg. Jeg kunne gi, og så fikk jeg samtidig. Sabona har gitt meg livet tilbake. I Zimbabwe Jonas med på å gi 700 skolebarn et varmt måltid hver dag. Det redder liv. Ikke minst Jonas sitt.